I dag er det en ny episode av Tor Arnes Turtips, og i dag prater jeg om lighter. Jeg har med litt forskjellige typer lighter her i dag, for å vise alt som finnes. Hovedsakelig så kan man kategorisere med kanskje 3 forskjellige lighter her egentlig. Vi har en såkalt stormlighter. Vi har noen så vanlige butanlighterne du får tak i butikken. Og du har selvfølgelig også den gode gamle Zippo-lighteren og tilsvarende, som jeg ikke har eksempler på. Stormlighteren, den skal jeg prate om en annen gang, så den dropper jeg nå. Den er ganske dyr og litt sånne ting, så den er ikke sånn kanskje ikke så veldig interessant å prate om. Du får veldig mange sånne vanlige lightere for prisen av en stormlighter, men stormlighter har jo da en fordel i at den da faktisk kan fungere i sterk vind. Men da dropper jeg den. Når det gjelder lightere, så er det sånn at det finnes i utgangspunktet 2 forskjellige modeller der også. Det er sånn 2 variantene her, som da er da en sånn nummer 1 lighter og en Bic lighter. De har en sikkerhetsanordning på stålet her, en sånn blekkskims sving over der, som gjør at når du holder den sånn lenge, så vil den der bli varmet opp, og du vil svi det på fingrene. Dette er det som rett og slett er en form for barnesikring. Den type sikring finner du ikke på den Cricket-lighteren. Dette her er da en sånn versjon med sinnataggen. Så her er det bare å klemme ned, og så vil den tenne. Den der skimsen her, den er lett å fjerne, så her er det bare å ta fram for eksempel en Leatherman eller tilsvarende. Og så kan du bare ta vekk den skimsen. Litt vold mot det. Men det er ikke spesielt vanskelig heller. Sånn. Og den fjernet der. Så. Så nå kan jeg da holde fingeren her inntil uten at det blir varmt og ubehagelig på fingeren, og jeg vil ikke svi meg. Det vil si at jeg har da ganske lang branntid på den her, som gjør at jeg nå kan holde under bruke som varmekilde ganske lenge, for å være sikker på at det tar fyr. Det burde du da gjøre hvis du skal ha en sånn turlighter. Fjerne den greiene der, slik at du slipper å ha problemer med det. Skal jeg gjøre det samme på den andre også. Jeg sitter en litt mer krøkkete til. Men det skal være fullt mulig å forutse for det. Sånn. Da var den vekk. En sånn lighter har et tennstål inni her, som antennes når du tar og ruller den stålhjulet med taggene på, slik som der. Og så tilfører du butan ved å holde inne den knappen på lighteren. Her kan du regulere dysa på den, slik at du kan få en stor eller liten flamme. Det er ikke alle lightere som har den funksjonen, men den enkelte har i hvert fall det. Så i prinsippet så er dette her altså da et tennstål, på samme måte som det som du kan kjøpe for øvrig. Og at det selvfølgelig er en vesentlig mindre utgave. En sånn lighter, dette er en engangslighter. Sånn at når den er brukt opp, så er den i utgangspunktet bare å kaste. Da er den ikke nyttig lenger. Det betyr at du har begrenset antall bruksganger på en sånn en. Og det er at den selvfølgelig ikke er så til å stole på, som for eksempel et tennstål. Til gjengjeld så er den nesten garantert å gi en flamme, og du kan, hvis du fjerner den knappen der, så kan du da bruke lang tid på å flamme lang tid for å få lang brenntid, og på den måten ha større sjanse for å få tent opp. Av de forskjellige typer lighterne som finnes, så har jeg
dårligst erfaring med cricket og god erfaring med BIC og nummer 1. Så ja, altså det mine anbefalte BIC og nummer 1. BIC finnes i 2 størrelser, en høy versjon og en kortere versjon, slik at den korte versjonen kanskje mer litt sånn lommevennlig, hvis du vil ha en lett tilgjengelig i lomma. Det ikke så mange i dag som røyker så mye, så det nok ikke så mange som kjøper lightere lenger, men stort sett er det vanligvis lett å finne lightere ved kassadisker og sånt i kolonialbutikker. Og jeg synes i hvert fall at en lighter har en naturlig plass i sekken som en del av noe verktøy du bruker for å få fyr. Ofte så kan det være slik at du starter med å bruke en lighter for å spare fyrstikkene, og hvis ikke lighteren funker, så har du gingt over til eventuelt til fyrstikker, eller til tennstål, som da er et tredje alternativ. Så husk, fjern den beskyttelsen, barnesikringen på lighteren, og deretter så har du et godt verktøy for å få fyr. Selvfølgelig med visse begrensninger. Den har begrensninger i forhold til vind og den slags, men det problemet har vi og fyrstikker ha. Altså, lighter, naturlig del i tursekken din.